Nei, det passer ikke med første par. Avsett 9, 22, 26 og 14. Her var det langt, 14 og 9, så det var det samme. I neste kvinne, det tredje. Her skal vi ha fremme. Thea Vestirud fra Tom og Arne Siv Jenta fra Sørfjord i første par. Jenny Marie Risnes fra Kriv og Anna Valle Krakir i andre par. Her er det